Ja, og det er ikke sikkert alltid er lurt å ha alt innholdet i på en måte én editor. Altså, kanskje det kan være lurt å dele det opp. For eksempel hvis du har en tittel først. Tredje visualisering, har man drevet med. Så har man da kanskje en beskrivelse i dette prosjektet. Og så skriver man om lister og så videre. Det kan man jo ha med. Sånn. Og så kan man da trykke på knappen, og så eventuelt da kan man legge den i databasen som tittel, og så kan man lage dette her som for eksempel beskrivelse. Men nå bare overførte jeg til dette input-feltet. Så hvordan gjør jeg det? Det er egentlig helt likt. Eneste forskjell er at jeg lager en div som jeg kalte editor-tittel, og så lager jeg en div som jeg kalte editor-beskrivelse. Ellers er det likt. Det er knappen her, og jeg har denne her, da. Og i JavaScript-filmen så definerer jeg da lett editor-tittel og lett editor-beskrivelse, som skal bli de editorene som jeg lager her. Først lager den første, sier at den skal legge seg i elementet editor-tittel, og den andre skal legge seg i editor-beskrivelse. Så sier jeg at ny editor, jeg lager en ny editor, og at editor-tittel da blir den som jeg lager øverst, da, som ligger i editor-tittel-div-elementet. Og også gjør jeg akkurat det samme med den andre. Så når jeg skal kopiere dataene, så vil jeg nå kanskje lagt i databasen tittel, og så kolon editor-tittel, og så vil jeg lage beskrivelse som en egen, for da får jeg skilt på en måte de tingene. Det er ikke sikkert det er så lurt å ha det sammen. Så på den måten kan man ha egentlig mange sånne editorer da, som gjør at man kan da hva heter det få delt opp dataene sine litt da, i forskjellige verdier som man skal lagre. Ok, så sånn var det. Her er koden. Takk for nå.